kanalen. I dag skal vi ta opp nok et interessant tema, så jeg setter over til studio. Ja, da ønsker jeg velkommen til en ny sending her i familiekanalen. Mitt navn er Rune Fardal, og som dere ser ved siden av meg, så har vi med oss Helena Mikkelsen og Oliver på, hva skal vi si, satellitt fra Tyskland. Og det vi skal snakke litt om i dag, det er jo Helena, som da var i tingretten i en barnevernssak i år. Og tenkte vi har jo tidligere snakket litt med Helena om selve historien, hvordan hun da kom til dette småbruket med datteren sin, og det kom noen som begynte da å bygge rett ved siden av, som da ødela dreneringssystemet rundt huset. Hvor hun da klagde og vant fram, og så begynner det da å komme bekymringsmeldinger mot Helena og datteren, og så kommer barnevernet inn til slutt og tar en litt akuttvedtak. Og det var det hun da var i tingretten, en ankesak fra fylkesnemnda, andre. Og Helena, hvordan var det i tingretten, hvis du kan fortelle litt fra begynnelse til slutt, sånn i hovedtrekk? Vi var på videolink fra Tyskland. Vi bor i Reinberg i Tyskland. Og så vi hadde laget stua til, ja, så det var alt av dokumenter og alt dette her, og var lagt for å ha rettssak fra stua her i Tyskland da. Ja. Mens jeg kunne se og høre rettssaken fra Arendal tingrett. Det var jo tydelig for min del, og også for Olivers del, at dommeren hadde allerede velgt side på forhånd. Mm. Og så jeg ble avbrutt hele tiden. Ok. Alt som motpart er etterspurt, har alt blitt godtatt, inkludert en falsk rapport som ble laget av en såkalt sakkyndig, Line Merete Tangen Arnerød. Mm. Der hun etter en time telefonsamtale lagde en psykologisk evaluering av meg, pluss hun skrev og vurderte at jeg egner meg ikke som omsorgsperson, og heller ikke til å ha samvær med min datter. Mm. Og dette her, jeg tok videofootage av rettssaken, og hun sier det selv når Oliver vitner. Så sier Oliver, jeg tror det var rundt en halvtime du var på telefon med Helena, for han var til stede, så han er vitne for dette. Mm. Så sier hun selv, nei, jeg har skrevet opp og tok tiden. Det var en time. Så sier Oliver, en time på å snakke med noen i telefonen, så kan du lage en psykologisk evaluering av en person, pluss da kan du si at denne personen kan ikke være omsorgsperson for et barn, og heller ikke ha samvær med et barn. Mm. Og han sa, du må jo være enig at dette her er jo rett og slett latterlig, og at det gjenger ikke an. Ja. Og da ble jo tyst. Det var ingen kommentar. Men dommeren, Alice, har da godtatt og godtok denne rapporten for bruk i rettssaken. Ja. Om denne dommeren hadde vært habil, mm, så hadde ikke en dommer godtatt en rapport som er lagd uten grunnlag. For den vurderingen og konklusjonen er lagt uten grunnlag. Mm. En kan ikke lage en slik konklusjon og vurdering på en time å snakke med et menneske i telefonen. Så det kom tydelig frem for oss begge at jeg regner med når jeg får svaret fra rettssaken, så selvfølgelig kommer jeg til å forberede det svaret til deg, men jeg er redd at igjen var det en korrupt og kjøpt og betalt rettssak med planlagt dommer og kjøpt og betalt sakkyndig, sånn som jeg har hatt tidligere. Fylkesnemndsakene får jeg aldri lov å møte opp i. Så hver gang så hadde de bare skriftlig. En person i fylkesnemnda som aldri har sett meg, snakket med meg, ingenting. Som bare skriver det barnevernet vil de skal skrive, og så case closed, liksom. Så
menneskerettighetene mine, som det stender at du skal ha rett på likestilt og rettferdig rettsgang, er ikke til stede i det hele tatt i denne saken. Jeg får ikke lov å møte opp en gang i min egen rettssak over min egen datter. I tillegg så spurte meg og min advokat Knut Brindem. Han hadde jo Kristoffer-saken i Norge, alle kjenner Kristoffer-saken, og han var advokat for biologisk far i den saken. For biologisk far ville, ville gå mot mora, at hun også hadde noe skyld, det siden ikke hun reiste ifra den som gjorde dette. Men i hvert fall, det viktigste det jeg vil fram til her, at det er meg og min advokat spurte om å få samvær med denne sakkyndige. Mm. At denne sakkyndige skulle være med og se meg og min datter i sammen fysisk, og da kunne lage en rapport utifra hvordan er min omsorg, hvordan er tilknytningen, hvordan tar jeg av min datter når jeg har samvær. Og vi er fysisk på samme plass. Dette her fikk ikke vi lov til via dommeren. Så dommeren nekta det på forhånd? Ja. Vi fikk ikke lov til det. Nei. I stedet, samme dommer, Alice Jervell, bestille denne sakkyndige som lager denne falske rapporten, og lage en slik konklusjon og vurdering av meg på en time telefonsamtale. Der ser du. Ja, for det jeg la merke til i dokumentene, altså det barnevernet, hva skal vi si, var kritiske til, og det står vel også litt i den sakkyndige rapporten, var jo egentlig at du, eller de, hadde satt deg i kampberedskap. Du kjempet for datteren din med alt hva du kunne, og det var den, hva skal vi si, adferden som de da vurderte ikke egnet som omsorgsperson. Så de har faktisk da, hva skal jeg si, manipulert deg, kan vi si, til å angripe dem. Og ja, fordi, de med vilje gjør ting for å få meg frustrert, for å såre meg, for å føle meg æreskrenka. Ikke bare som menneske, men også som mor. Rett og slett trakassering. De holder på med rett og slett trakassering. Det har vært personforfølgelse. De stalker Facebooken min. E-mailen min har vært hacka flere ganger, så jeg måtte forandre passord. Jeg er utallig. De holder på med alt mulig. De ikke liker de at jeg dokumenterer sannheten og dokumentet på Facebooken min. Men det som var samboeren min, Oliver, sier i sin vitneforklaring, jeg har prøvd alt. Jeg har prøvd å få hjelp av politiet. Jeg har prøvd å klage til fylkesmannen. Når jeg klagde til fylkesmannen, så ble jeg nekta innsyn i svaret. Så ble jeg nekta å få tilsendt svaret. Hva skjer da? Og det var det samarbeid fylkesmannen og Frola kommune barnevern. Da kunne ikke jeg, da ble jeg stoppet i min sjans til å anke videre til sivilombudsmannen i systemet. Ja, og for å gjøre det, så ga de bare grunn, ja, for vi er redde at hun skal poste svaret på Facebook. Det tok meg 3 år for å få det svaret via en tredje eller fjerde advokat jeg har byttet til. Og da skjønte jeg hvorfor de ikke ville sende meg svaret. Det var jo fullt av løgn, akkurat som rapporten til Line Merete Tang Alre. For det virker på meg som når jeg så den sakkyndige rapporten, det hun vurderer er løvemor Helena når noen prøver å ta fra henne barna. Og hvordan du reagerer på, altså hvordan du er som kriger når noen prøver å ødelegge familien din. De vurderer jo ikke noe sted omsorgshjemmet din. Nei, ingen plass. Det er jo det jeg sier. Jeg ikke har fått sammen med sakkyndig heller. Dette mennesket har ikke sett meg og min datter i sammen. Dette mennesket har ikke sett meg sammen med noen andre barn heller. Jeg tviler på. Jeg skulle ha fått jobb i både barnehage, familieinstitusjon i Tvedestrand. Jobbet som lærer på Astor skole, 1-1 elever og gruppe, og sitte med alle de gode attester jeg har fra alt mitt arbeid med barn, hvis ikke jeg er god og til omsorg for barn. Jeg har attester og jobbutdanning, barn- og ungdomsarbeider, spesialpedagog.
Det er helt blatt. Det er jo det som egentlig kan felle denne sakkyndige, tenker jeg, og antagelig retten også, hvis de bygger, hva skal vi si, din omsorgsevne på hvordan du kjemper mot systemet. Det de sa i retten, ja. Det var det at jeg brukte min datter for å kjempe mot systemet. Det ble sagt av advokaten til Frola kommune. Ja. Det kokte i meg. Hvorfor kjempe mot systemet? Hvilken advokat var det? Leif Oskar Olsen. Leif Oskar Olsen. Han er advokat og jobber i et advokatfirma i Kristiansand. Ja. Leif Oskar Olsen. Ja. Og han sa, jeg brukte min datter for å kjempe mot systemet. Jeg tok av volumet så ikke de skulle høre. Jeg sa til samboeren min, min datter er jo grunnen til å kjempe mot systemet. Hvordan forklarte han, eller hva begrunnet han at du brukte datteren din for å kjempe? Ingenting. Det var liksom bare for å få svartmale meg for bare si heil visvas. Ja, fordi at hvis du skal bruke jenta mot, så må du jo nesten ha kontakt med henne, og det har du vel nesten ikke nå? Ingenting. Nei. Ingen telefon. Nei. Og det sa de også der i retten. Ja. For det var bytt av barnevanns saksbehandler i saken. Mm. Før var det Ingeborg Andreasen, tidligere barnevannsleder. Hun er nå pensjonert. Ja. Og nå er det en som heter Kari Omre. Mm. Og Kari Omre satt og løy i det vide og det breie når hun satt bak mikrofonen der i den rettssaken. Mm. Det gikk ikke an. Hun sa, løy også om at jeg hadde fått lov å gi gave til min datter. Dette her stemmer ikke. Nei. Jeg hadde ikke fått lov å gi hverken julegave eller bursdaggave. Ja. Første gangen på nå 5 år jeg har fått lov å gi gave til min datter, var nå på jul. Sist jeg snakket med min datter på telefon var august 2015. Ja. Sist jeg sett min datter er november 2018. Ja. Samtidig så kommer det fram i en rød linje på hele rettssagen, også alle timene på den dagen, at det de prøver å oppnå er at hvis Helena Irene Michaelsen ikke publiserer på Facebook dokumenter eller hva hun og hennes datter har blitt utsatt for av Froland kommune, ja. Om Helena Irene Michaelsen blir enige om alt vi sier og vil, ja. Ja. Så kan Helena Irene Michaelsen få lov å ha med, kanskje et samvær med sin datter en gang i året på en time. Det er helt latterlig. Nazi! Ja. Hæ? Nei, det er... Jeg forholder meg til sannheten. Når folk velger å gjøre det de har gjort i denne saken her, så må de stå for konsekvensene. Ja. For kom til å tenke litt på EMDs føringer. I en av disse siste sakene så går det også fram at foreldrene, altså hvis foreldrene bruker rettsmidler eller altså kjemper for barna, så kan ikke det brukes mot foreldrene. Nei, men i denne... Det går fram i EMD, altså. Ja, jeg vet, men her er enhver paragraf i EMD. Ja. I en av de fengslene som barnevernet sørger for å holde med uskyldig varetektsfengsler for å sette munnkorg på meg i saken. Og skremme meg til å ikke ha tilbakeføring av min datter. Ja. Så, for jeg ble satt til 5 forskjellige fengsel i Norge. Og jeg ble politisk fangeholdt, rett og slett. På grunn av en dokumentert sannhet som skjer inn under av kriminalitet som skjer inn under det offentlige. Men jeg spurte den ene ansatte der. Så spurte han, er det noe du kan gjøre for å hjelpe meg? Jeg føler meg helt maktesløs. Og så tok det et par timer. Så kom han til meg en tykk bunke med alle paragraferne av de europeiske menneskerettighederne. Ja, ja. Verdenserklæringen om menneskerettighederne. Ja. Så sa han,
Alt dette her er det som er brudd på mot deg og din datter. Jeg kan ikke gjøre noe mer for å hjelpe deg enn å gi deg disse papirene. Hvis vi går litt inn i saken, din advokat, brukte han noen referanser fra EMD når han prosederte eller snakket eller noe sånt? Nei, det var i så fall svært lite, så ikke noe som jeg husker. Nei. Og det skjer mange ganger, tror jeg, faktisk. Ja. Det var vel, til å begynne med, så var det vel du som snakket først, var det ikke det? Nei, i denne saken, nei. Hadde ikke du et innlegg først, eller var det advokatene? Ja, det var advokatene, så det var... og først var det faktisk Leif Oskar Olsen, kommuneadvokaten. Ja. Og så var det Knut Brinde, min advokat. Okay. Og så kom jeg. Ja. Og jeg ble stoppet av dommeren hele tiden. Jeg ble avbrutt hele tiden. Ja. Så jeg fikk ikke snakke fritt. Du fikk ikke fullføre i det hele tatt? Nei, det ble liksom, hun stoppet meg hele tiden. Og avbrutte meg hele tiden. Hvilke vittner hadde barnevernet? Kun denne her kjøpte og betalte sakkyndig, som hadde en konklusjon og evaluering av min psykiske helse og samverd og omsorg. Ja, de har jo ingen, hva skal jeg si, de har jo ingen som har observert deg som mor, fordi de har nekta og sabotert samværet. Det har blitt nekta, ja. Hadde du noen vittner som kjenner deg? Ja, Oliver, og så hadde jeg skriftlige vittneuttalelse. Fra forskjellige som har sett dere? Ja, som har sett dere før og etter. Ja, ja. Og så nå var jeg min så omsorg og etter overtagelse av Froland kommune. Ja. Og de er alle jo sendt bekymringsmelding, men de har ikke fått noe tilbakesvar. Det er jo flere som er anmeldt dette her til politiet, men de fikk aldri noe anmeldelsenummer i gang tilbake. To advokater prøvde å hjelpe min datter gratis etter å ha sett min dokumentasjon. Jeg reiste inn til Oslo og snakket med en advokat, Kenneth Gjørandi. Viste dokumentene mine, bildene mine. Han ville prøve å hjelpe min datter, som sagt, gratis. Sendte inn brev til både Froland kommune og Arendal politikammer. Ja. Der han ba om at Arendal politi måtte ta saken alvorlig, for dette her var bildedokumentasjon av kroppsskade som ikke kan oppstå med vanlig uheld per lek, og at de måtte ta saken alvorlig, og at hun da skulle få barneavhør. Det var i 2015, nå er vi i 2021, min datter har enda ikke fått barneavhør av Arendal politikammer. En annen advokat, Wenche Høie, det var det samme. Jeg sendte min dokumentasjon, bildedokumentasjon. Jeg har hos sitt brev også. Hun ville også prøve å hjelpe min datter gratis. De ble bare stoppet. Hun skriver selv, jeg har sett bildedokumentasjon, kutt arm, kutt ansikt, hevelse og kul hode. Brennmerkeskade, arm. Hun er ramset det ned på hva hun ser selv. Ja. Av min dokumentasjon og bildedokumentasjon. Ja. Tror du, når min datter har fått noe politiavhør, advokat 2 som prøver å få det til? Nei. Nei. Du hører ingenting. Nei. Etter at du hadde snakket og sakkyndig var hun i retten, eller? Ja. Ja, ok. Så hun bare opprettholdt konklusjonen sin i rapporten? Ja. Selv om min advokat, når han startet hele sin sag, så leste han opp alle testene mine, hva jeg gjort i utdanning, jobberfaringene mine, at jeg jobbet som profesjonell musiker og låtskriver og sanger i alle år, hva jeg har gjort de siste 2 årene, det er jo 3 verdenslanseringer, og utallige musikkvideoer, og nå kommer det ut en nytt album 26. mars med Imperia, og musikkvideoer i morgen, første ut av 3. Ja. Og det ble spurt etterpå av dommeren, ja, etter du har hørt alt dette, hører du allikevel din konklusjon og vurdering? Ja, nei, det gjorde hun. Ja. Så det er liksom, det er akkurat som ikke det eksisterer.
min utdanning, min jobb, var jeg faktisk fysisk gjort, så de bare lagt et bilde av meg i dokumentene, at jeg skal være psykisk syk, og ikke egnet som omsorgsperson og samværsperson. Men det er ikke det som... Og så ser de helt vekk ifra det som er sannheten av hva jeg har gjort og hvem jeg er. Ja. Else Bartmann-dokumentet vet du også. Spesialpsykolog, som er den eneste spesialpsykologen og psykologen i denne saken, som har hatt en seriøs og grundig evaluering av min psykiske helse, og fant jeg har ingen av disse diagnosene barnevernet og det offentlige har satt på meg i denne saken. Jeg har ingen av det. Pluss, hun sier jeg er psykisk frisk. Og det dokumentet er jo, vi bare later som det ikke eksisterer. Hva kan du da gjøre? Nei, altså det er jo pillerottent, men det er jo klart, alle disse tingene danner jo grunnlag for saksbehandlingsfeil, hvis da dommeren bruker det våset der i å, hva skal jeg si, han kan jo ikke ta fra deg en omsorg, for det har de gjort allerede, så det blir bare egentlig at anken ikke førte fram, som de da kan komme med. Og så kan du ta til lagmannsretten, og jeg vet i hvert fall at det er en forskjell fra tingrett til lagmannsrett, fordi lagmannsretten har fått en del påpakninger fra høyesterett, så de er litt mer skjerpet egentlig når det gjelder opp mot EMDs føringer. Okay. Det er jo de som får det midt i fleisen hvis høyesterett sier at lagmannsretten må ta opp saken igjen. Så er det de som må gjøre det. Det som skjedde siste gang da, jeg hadde tingrettssak. Ja. Det var samme greia. Oliver var med fysisk, og det var virkelig, det var bare et skuespill hele greia. Vurderingen var allerede lagt på forhånd, det kunne du merke. Og som sagt, måtte meg og Oliver flykte ifra, jeg kaller det korrupt politi fra Arendal, som ville arrestere meg. Etter skulle komme ut ifra tingrettssaken for tilbakeføring og samvær med min egen datter. Det er så råttet der at det er jo helt forferdelig. Vi kjørte i 23 timer om Sverige for å komme oss vekk fra politiet som ville trakassere og plage meg. Og jeg har hatt så mye av det du ikke videre. Men i hvert fall, det som skjedde når vi ankerte til lagmannsretten, var at lagmannsretten nekta altså saken. Ja. Så da stoppet det jo der. Men når var det siste gang? When was the last time we were in Norway physically to have the court case? August 2019. Ja, august 2019. Ja. Var det høyesterett? Det er det høyesterett som kommer ut på tingretten. Nei, det er lagmannsretten. Ja, lagmannsretten, ja. Vi anker til lagmannsretten. Lagmannsretten nekter å ta inn saken, så det bare stopper der. Ja. Da kunne vi ikke gjøre noe med. Ja, men anka du til høyesterett? Nei, da sa advokaten min til meg at da det ble stoppet der, de ville ikke ta saken, og da kunne vi gjøre noe. Ja, men hvis lagmannsretten ikke tar saken, så kan du anke det til høyesterett. Ja, det sa ikke min advokat til meg, så det var ikke jeg klar over. Fordi at, og hvis da høyesterett finner at det er gjort feil, så går det tilbake til lagmannsretten. Hvis høyesterett opprettholder at de ikke kommer gjennom, så kan de kjøre den til EMD. Ok. Ja, for det er jo der jeg vil ha min sak. Ja. For hvis jeg får min sak til den europeiske menneskerettighetsdomstolen, og ikke bare at jeg vet at de kommer til å finne utallige brudd på menneskerettighetene i denne saken, både mot meg og hun. Ja. Ikke bare det. Men på den måten kan jeg få et VG, Dagbladet, TV-nyhederne, til å ta og gripe og få fram i media denne saken i Norge. For som du har sett, de andre som har vunnet i den europeiske menneskerettighetsdomstolen, de var i VG, de var i Dagbladet, det var på NRK-nyhederne. Og på denne måten kan jeg kanskje få hjelp på denne måten til å endelig få en slutt på dette her som de holder på med. Ja, ja.
Hvor gammel hun blitt nå? 14. Hun var født 11. september 2006, og heter Engel Maria Mikaels. Ja. Fordi at når hun blir 15, så har hun egne partsrettigheter. Mm-hmm. Og krav på egen advokat. Og da kan jo hun også begynne å pushe på. Ja, men du kan tenke deg, som du har jo sett i noen av rapporterne, så sier jo de er sinne på meg hele tiden. Ja. Knuser tallerken i sinne foran henne, stenger inn på rommet. Ja. Hun kommer ikke til å tørre det. En person som utsettes for mental og emosjonell terror i flere år, mister selvtilliten, de gjenger på eggglass, livredd for å si noe feil, gjøre noe feil. Og det har jeg merket på min datter når jeg hadde samvær. For hver gang jeg så, var selvtilliten mindre og mindre. Da, så vidt hun tørte å se opp på slutt. Hun komplett under kua. Ja. Ja. Så de har jo full kontroll på henne. Mm. Så selv om hun er ferdig en advokat, så hjelper ikke det. For hun kommer ikke til å tørre. Hun er redd for straff, at de skal stenge inn på rom igjen. Ja. Eller skal bli sinnet på igjen, kaste tallerkenen rett foran noe til de knuser igjen. Ja. Ikke sant? Ja. Så det hjelper jo ingenting. Mm. Og i rettssaken så sa de hadde planlagt å holde min datter etter hun var 18 år i kontroll. Ja. Ok. Frem til hun var 23. Ja. Det er jo helt åpenbart at de har brutt EMDs føringer, for de skal jobbe for tilbakeføring. Enten de liker deg eller ikke, så skal de, hvis de mener du utgjør noe problem, så må de dokumentere hva er det ved deg som gjør deg uegnet som omsorgsperson. Ikke som en kriger når de har tirret deg nok, men som omsorgsperson når barnevernet ikke er inne. Hva er det som gjør deg uegnet? Hvis ikke de kan dokumentere det, ja, da har de et megaproblem, altså, rett og slett. Ja, ikke bare det, men du har jo selv lest barnevernets egen undersøkelserapport fra oktober 2013. Ja. En halvt år undersøkelse. Ja. Og de fant samtale jo ingenting. Samtale alene med min datter, hjemmebesøk hele sulamitten, som de som har vært utsatt for slike ting vet. Ja. Ja. Og de fant til konklusjon og vurdering at min datter var veldig bra, tatt hånd om i min omsorg og var i god omsorg. Ja. Så vinner jeg en rettssak mot kommunen og tidligere naboer, og så er jeg plutselig god omsorg, og så svartlegger de meg som person og menneske. Ja. Og så er det akkurat denne rapporten at, som de lagde der i oktober 2013, aldri eksisterte. Det er vel der bygdedyret kommer inn, ikke sant? Altså alle disse sitter og holder med hverandre, fordi de skjønner at hvis det rakner et sted, så rakner alt sammen. Ja, og det som er, det er jo ordførere her. Det er politimenn. Mm. Det er fylkesmenn. Ja. Som kikker en annen vei, Rune. Mm. Mens det er folk som har gitt bekymringer om at dette barnet blir mishandlet. Ja. Og har sterke indikasjoner til å utsettes for seksuelle overgrep i fosterhjemmet. Mm. Du kan tenke deg alvorlig denne her saken kommer til å bli når den rakner, når ordfører Ove Gunnarsen av Froland kommune, politimenn som jeg har bedt om hjelp, også alle disse offentlige ansatte, også min datter kan jo be om tap av tapt barndom. Hun kan gå til sak, tappe barndom, søke oppreisning. Ja. Det er jo fremme i dokumentene at hun er blitt mobba og behandlet dårlig på skolen og ikke fått hjelp av fosterhjem og barnevern. Så hun kan kreve erstatning for at hun har vært mobba for og ikke fått hjelp. Mm. Hun kan kreve erstatning for at ikke hun har fått lov å se sin mor uten at det var grunn for at ikke hun skulle få lov å se sin mor på mange år nå, ikke sant? Allerede over 2 år, ikke sant? Mm. Yeah. Så, og hun blir jo da ikke de eneste som måtte ende med å søke om erstatning for tapt barndom, fordi de var utsatt for fysisk og seksuelle overgrep, og så langt som tortur i et fosterhjem. Men aldri fikk hjelp av politi og det offentlige. Nei. Dette her må ikke skje i Norge mer. Nei.
Nei, det er jo det Nei, som man må prøve. Du får som regel bare 750 000 kroner for tapt barndom. Mm. Ja. Det er jo ikke bare din barndom som er tapt, men du har jo også en traumatisering, altså med så mye traume som de har lagt for et barn med, som utsetter for slike ting, så er det jo også fremtiden som er blitt ødelagt. Ja, nei, det får jo veldig konsekvenser også at barnevernet kan holde på sånn enda etter at det nå er dømt 8 ganger, og så venter vi på dommen fra den 9. som var oppe i storkammeret. Skal jeg fortelle deg en ting, Rune? Ja. Når de holdt meg fangeholdt på Kristiansand sykehus, ja, så traff jeg en mann der som hadde drept fostermora si. Mm. Han trengte ikke å sone fengsel, og han sonte der på sykehus i stedet for. Ja. Og han fortalte meg sin historie. Han var fosterbarn. Ja. Denne fostermora hadde slått han, utsatt han for seksuelle overgrep, ja, stengt han inne på rom, altså noen av de samme tingene min datter utsatt for. Ja. Til slutt, når han var sterk nok, så hadde han fått nok. Ja. Så han gjorde igjen. Ja. Han knivstakk den fostermora til døde. Og så måtte han sone flere år inn på sykehuset i Kristiansand. Ja, ja. Men det forteller også at han sa også, selv om folk rapporterte det, selv om han tegnte tegninger som rop om hjelp, han fikk ikke hjelp av politiet, ingen så han. Hvis på generelle grunnlag i barnevernssaget, folk hadde blitt bedre til dette, at politiet til action en gang, selv om slike ting skjer med et barn i fosterhjem, eller i en barnevernsinstitusjon. Det har vært saker, som du vet også, der 2 tenåringer i en sånn barnevernsinstitusjon knivstakk barnevernsansatte der. Det er jo en grunn for dette. Det demmer seg opp så mye frustrasjon og sinne, og så sprekker det bare, rett og slett. Ja. Det er jobbet på Tvedestrand, barnevernsinstitusjon. Mm. På grunn av utdanningen min, så fikk jeg sånn lærlingsplass der. Mm. Du skal ikke vite. Det er folk som ikke har utdanning i det hele tatt, som får jobb der, og de har ikke peiling hvordan de skal håndtere barn og ungdom som har hatt traume på slik måte, som er supersårbare. Ja, ja. Ikke sant? Ja. Det er så at de gjorde disse ungdommene så forbannet at de knuste bildørvinduene til de ansatte. Ja, ja. De kutta seg i blodårene for å få oppmerksomhet. Hør meg! Ja, ja. Hør meg! Ja. Så, det er det samme mønster. Det var ikke ansatt folk som hadde riktig utdanning. Det var folk som, oi, jeg mistet jobben min som snekker, så nå skal jeg jobbe med ungdom som er litt utsatt for sterke traume. Ja. Get a life. Det var en av de verste der, denne mannen der. Jeg tok ham, jeg satt ham på sin plass flere ganger. Ja. Så det må heller ikke skje. Fikk du noe sånn beskjed om når dommen kommer, eller var det 14 Nei, dager? Nei, vanligvis er jo det cirka 2 uker. Ja. En annen ting jeg skal fortelle deg, Rune, du ser det selv om du ville ha det med eller ikke, men ja, når jeg var i en av fengslene, det var i Drammen fengsel, så var det en ung gutt der jeg satt med. Han hadde gjort sånn små ting, ikke sant? En ung gutt, kanskje 3-4-20. Ja. Han fortalte meg sin historie. Han var også barnevernsbarn, ja, havnet på feil etter å ha blitt utsatt for hva han fortalte meg. De hadde bonden til en stol inn i et mørkt rom, så hadde de kommet inn med sånn skumle masker og sånn, og gjort han pissrett, han hadde tisset på seg. Og det var også fysisk og seksuelle overgrep. I et fosterhjem, Rune. Han fikk tallerallere hjelp. Vi vet at det skjer. Så sa han, du må be om erstatning, sa jeg. Så jeg er helt ødelagt etter det de utsatte meg for. Jeg føler meg så svag, sa han. Jeg klarer det ikke, sa han. Sa han. Så sa han, vet du hva, nå skal jeg sørge for at du får på telefonlista di. Nummeret til organisasjonen Rettferd for taperne.
så skal du ringe de, du betaler en liten sum, så gjør de alt for deg. Du må bare skrive under at de kan få inn alt det dokumentet. Dette her, hva du forteller meg, du må få erstatning for dette her de er utsatt deg for i dette fosterhjemmet. Nei, men det er jo sånn det er, altså det er mange tragedier rundt omkring som skjules, og sånn som du opplever egentlig retten, at at barnevernet og deres side legger lokk på alt og hindrer alt. Det er liksom ikke noe rettferdighet i det hele tatt. Det er ikke fosterforeldrene du finner i fengselen, som har faktisk gjort seksuelle overgrep, og mishandling og tortur og traume mot et barn, og grov omsorgssvikt. Nei, det er offerene. Ja, det er jo helt feil. Men hvis vi kan avrunde litt grann med retten, til slutt da, så alt skjedde på en dag, gjorde ikke det? Alt skjedde på en dag, ja. På slutten så hadde din advokat et innlegg, og så hadde Olsen, barnevernsadvokaten, innlegg. Hva var det, hvis du husker det litt, han, barnevernsadvokaten da, la vekt på Han la jo vekt på den falske rapporten til hun sakkyndige Line Merete Tangen Anerød. Ja. Pluss Facebook-postet. Ja. Så kan du høre, meg som jo kjenner saken inside out og alle dokumentene igjen, at de liksom prøver, ja, de kan jo være åpne for at jeg skulle, kan få samvær hvis. Altså, de prøver å trusle meg da, til munnkurv, ikke dokumentere sannheten. Hvis du holder munn, så skal du få se datteren din en gang. Det gjør ikke jeg. Og de klarte å gjøre det, jeg klarte å gjøre det en gang, for jeg var livredd etter det jeg ble utsatt for, både på sykehus og i fengslene, av de offentlige ansatte. Mm. Men når jeg så min datter på de samværene jeg fikk i 2018, for eksempel, for hver gang jeg så henne, så jeg henne mer og mer ødelagt. Mm. Det kan ikke jeg se på. Nei. Da sa jeg til meg selv, ok, du må kjøre og gå etter å få utsannheten, håpe på hjelp, og at jeg kan ikke sitte og se på at for hver tredje måned jeg så er min datter tynnere, bleikere, mer apatisk, livsgnisten enda mer vekk fra øynene. Ja. Da vil jeg ikke ha sammen og kjempe for sannheten, og at den skal komme frem i lyset, og at hun skal bli tilbakeført. De prøver jo egentlig å kjøpe deg til tauset, så skal du få noen brødsmuler. Ja. Nei, men da har vi jo et lite innblikk i hvordan det gikk i den rettssalen. Så har vi jo den forrige filmen hvor vi da beskrev saken egentlig. Ja. Så da får vi se når dommen kommer. Og så kan vi jo ta et oppgjør med partene når den kommer, og se hva de skriver. Og da kan vi også, fordi jeg har funnet ut at hun Ånerud, sakkyndig, hun er jo klaget inn og fått så peppere holder i andre saker også. Ja, jeg så det! Ja, hun er klaget inn av fylkesmann, fått skikkelig riper i lakken. Så hun er nok på tynn is. Mm. Ja, jeg vil klage inn til Psykologforeningen. Absolutt. Fordi at etter jeg snakket med sin barnevern, og fortalte hva hun hadde gjort og på hvilken grunnlag, så sa de at det kunne aldri vi har gjort. Hvor må du klage inn til Psykologforeningen? Så det kommer jeg til å gjøre. Mm. Og eventuelt anmelde på trakassering og æreskrenkelse, for det er, selv om det blir bare henlagt selvfølgelig, men bare for å ha det gjort. Nei, men da har vi så langt fra rettssaken. Jeg hadde jo også en sending utenfor den, faktisk minutter før den begynte, og per i dag så er den sett vel over 11 000 ganger. Ja, så folk følger med, og vi skal nok holde Så mange kommentarer! Du, Rune, fostervåra og familien har kommentert deg. De eneste som har kommentert negativt er fostervåra selv,
Ann-Kristin Ausland, ja. Heide Fossemora, ja. Og hun andre der, Ausland, og så Eil Larsen, det nabo og familie til. Det la jeg merke til, og det er ganske, altså hun er ansatt i det offentlige. Hun er derfor en offentlig person, og i 2005 ja. Så banket jeg gjennom i rettssystemet at det er fullt tillatt å navngi fosterforeldre. Ja, ja, ja. Slik at vi skal nøste opp litt, vi venter til den dommen kommer. Ja. Og så skal vi se litt hva de skriver, og så kan vi begynne å konfrontere dem litt, fordi at det skal nok ikke bli bare greit å holde på sånn som de driver, for dette er jo ikke bare din sak, men flere saker, men det er ofte miljøene rundt noen barnevern, som, sånn som i Froland, som da er, hva skal vi si, dysfunksjonelle, rett og slett. Ja. Det har ikke noe med barnets beste å gjøre i hele tatt. Altså. Nei, og på toppen av det, i denne saken, ja. Så satt Froland kommuneansatte hos sin egen familie- og vennenettverk. Hei, vil dere tjene noe penger, liksom? Ja. 13 minutter kjøring fra Froland kommunehus, Rune. Ja. What a coincidence! Ja. Den er ikke en og en er to. Ja, men det er jo egentlig... Kaffepausen kan de kjøre opp og ta oss... Ja. Kom det fram i retten om... fordi at datteren din har jo da krav på en tilsynsperson som skal komme og se hvordan det går og lage rapporter. Kom det frem at det var laget noen sånne rapporter? Nei. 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 Ikke et ord, ikke en set. Nei, da venter vi på dommen kommer, og så blir det kanskje en ny sending hvor vi summerer opp. Og da kan vi plukke inn, da kan vi ta retten på hvordan den har forholdt seg til EMDs føringer. Ja. Og det skal vel ikke bli så pent, tenker jeg, som vi er nå. Nei, det er råttent spill som jeg bedriver her. Ja. Ok, men da har vi så langt. Vi klarte å passere 40 minutter allerede, så tiden går fort. Vi får ta neste når dommen kommer, og så følger vi saken, og så ser vi litt hvordan det går med Helena og datteren hennes nede i Aust-Agder. Området, Froland, barnevern og hva de egentlig driver med. Så får vi se hvordan det ender til slutt. Kanskje den havner i EMD og blir nok et, hva skal vi si, hakk i panna på Ropstad, som jo sitter som ansvarlig for norske barnevern, egentlig. Ok, da sier vi takk for i dag, og så er vi sikkert snart tilbake når dommen foreligger. Takk.